I dag skal det skje en forvandling her på God Kveld Norge. Martha har fått beskjed om at jeg et slags møte. Men det møte jeg I, det med Norges nye drag queen konge. Marius Hagen, eller Pamela the Pam da, som du heter når du I full shabam. Ikke sant, ja. I dag så skal jeg bli din tiende gjest I ditt YouTube-show som heter... Min tiende datter I mitt YouTube-show som heter Celeb Makeover. Oh my god! What's up? Oh shit! Mieki! Oh my god, oh my god! Jeg vet ikke hvordan jeg gjør meg som datter. Det gjenstår å se. Jeg mer sånn daddy-type. Vi får finne ut av det. Skal vi bare sette I gang? Yeah. Ja. Jeg har funnet mitt dragnavn, og det Michelle Odrama. Jeg sier det på norske. Catchphrase? Melania who? Melania who? Litt sånn politisk edge. Høye heler I herreavdelingen min kampsak. Jeg merker nå at jeg har lyst til å være mer sassy. Jeg må bare se på dette. I'm gorge. You're gorge. Okay, det bare helt fantastisk, da? Der den. Begynn ut dere, sa de. Det blir gøy, sa de. Jeg kommer til å respektere deg, sa de. Sånn til å nå, pappa. Marius Hagen, også kjent som Pamela the Pam, gjør norske kjendiser om til glamorøse drag queens I en ny YouTube-serie. Velkommen hit, Marius. Takk. Hvordan begynte interessen for dette? Dette faktisk litt morsomt, fordi hvis du spoler bare sånn 4 år tilbake I tid, så synes jeg drag var fryktelig merkelig. Jeg forstod ikke, jeg synes det var rare folk som drev med det. Jeg tenkte at dette folk som ikke fornøyde med hvem de og derfor så skaper de seg et eller annet annet. Og så begynte jeg å se på RuPaul's Drag Race, og bare ble slått I trynet av bare, what, hva dette her? Jeg ble så fascinert, jeg ble så hekta, og begynte da å drømme og fascinere om å prøve dette selv. Testet det for første gang på Halloween for 3 år siden, og bare døde av følelsen det ga meg. Marius, jeg har tenkt litt på en idé om at vi kanskje skulle overrasket Niklas Baarli med å ta han med hjem til deg og gjøre han om til drag. Det gøy. Ja, for jeg tror han hadde hatet det. Men tror du han hadde sagt ja? Nei, men jeg tenker at han ikke har noen mulighet. Jeg tenker at jeg liksom arrangerer en surprise. Okay. Vi tar bind for øynene, setter han I en taxi, og så havner vi hos deg. Ja, ikke sant? Ja. Hei! Niklas! Jeg skjønte ikke at det var deg! Nei! Det ikke Niklas. Oh my god, du så fantastisk ut! Det Michelle Odrama. Det du har gjort hele dag? Ja. Fikk du ikke større pupper? Dette min naturlige pupper. Å, herregud, jeg helt satt. Du kan ikke sitte sånn. Du må ha beina sammen. Hva det tri? Jeg skal bare sitte. Jeg har litt stram korsett. Ja, så må du... Sammen med beina, venn. Sammen med beina. Ja, ellers kan du putte beina over hverandre til sånn. Altså, jeg trodde at du skulle hate å gjøre dette. Altså, det trodde jeg. Men elsker du det? Elsker du det? Yeah. I'm a lady from London. Oi! Bill Conte! Marius, a.k.a. Pamela the Pam. Og du tenker på mamma. Oh, ja. Ja, for nå er det sånn det at hvis du skaper en drag, har jeg lært, så blir du da mamma. Er det sant? Så dette min datter. Dette min datter? Ja. Mamma, hva? Så det ikke se som du holder på å kaste opp? Dette har jeg født I dag, da. Ja. Og med de hoftene, det ganske imponerende, faktisk. Ja. Hvordan føler du deg? Føler du deg sexy? Føler du deg kvinnelig? Jeg føler meg null sexy. Ja. Jeg føler meg relativt kvinnelig, men jeg føler meg som en britisk kvinne på en sydendestinasjon. Ja.
som akkurat på en måte har blitt singer fordi mannen den var gruva. Og nå skal jeg ut og få meg noe nytt kjøtt. Åh, med det tenker jeg vi sier takk til Marius for denne forferdelige pannbangen. Takk, mamma. Så må du sitte sammen. Selv takk.